Vi får en herlig norsk trenerduell i kvartfinalen i Europa League. Ole Gunnar Solskjær mot Ståle Solbakken. Ja, det er så deilig. Det ble klart etter at United slo LASK Linz, og FC København de slo de tyrkiske seriemesterne Istanbul Başakşehir. Ja, riktig. Og på pressekonferansen etterpå så tok Solbakken fram telefonen sin og leste opp en SMS-samtale mellom han og Solskjær. Før FCK-kampen skrev Solskjær til Solbakken: «Vi ses i Köln». Solbakken skal ha svart at han ikke var helt sikker på det, men etter kampen fikk han en ny SMS fra Solskjær: «Vi ses! Vi skal bare gjennom dette først». Ja, så på mandag så møtes altså de to lagene til dyst, og skal vi tro en video som ble lagt ut på Twitter av FC København, så venter en ekstra gulrot om de vinner den kampen. Bonus! If you beat Man United, you will have my bonus, and then you have no worries rest of your life.